Fremskrittspartiet, som til nu har vært I regjering med Venstre, Høyre og Kristelig Folkeparti, så at de ikke lenger har lyst til å være med I regjeringen. For selv om de har samarbeidet med de andre partiene, så har de ikke alltid klart å bli enige. I fjor sommer kranglet for eksempel politikerne om bompenger. Og de har også vært uenige I ganske mange andre saker. Passasjeravgift, økt sukkeravgift, milliarder til bistand, for å nevne noe. Til slutt følte Fremskrittspartiet at de ikke fikk være med å bestemme nok. Og I går morges møtte Siv Jensen statsminister Erna Solberg for å se om de klarte å komme til en løsning hvor Fremskrittspartiet fortsatt skulle være med I regjeringen. Etter møtet med statsministeren var det veldig mange journalister som var interessert I å høre hva de hadde kommet frem til. Jeg tok oss inn I regjering, og nå tar jeg Fremskrittspartiet ut av regjering. Og jeg gjør det fordi det det eneste riktige å gjøre. Jeg synes selvfølgelig at det leit at Fremskrittspartiet går ut. Så jeg ønsker de hjertelig velkommen tilbake hvis de skulle bestemme seg for at tiden var moden for det. Men hvis ikke, så tror jeg på at vi finner frem til gode borgerlige løsninger. Erna Solberg og Siv Jensen ble altså ikke enige på grunn av mange små uenigheter. Men det var spesielt en sak som var hovedgrunnen til at Fremskrittspartiet ikke lenger vil være med I regjering. Det en sak som handler om en gutt, en jente og moren deres, som kom til Norge fra Syria nå I helgen. Moren norsk, og for 7 år siden dro hun til et område I Syria som terrorgruppa IS styrte. IS en terrorgruppe som gjør grusomme ting for å få viljen sin. I Syria drepte de mange uskyldige mennesker på en brutal måte. Her ble gutten og jenta født. Etter at IS ble nedkjempet, har de bodd I en syrisk flyktningeleir. Der ble gutten alvorlig syk, og moren har bedt, mange ganger, om å få reise hjem igjen til Norge. Særlig fordi gutten trenger hjelp og medisiner på et norsk sykehus. Det den norske regjeringen som svarer på slike spørsmål. Og først var alle enige om at barna kunne få komme til Norge, men ikke moren deres. For siden hun har bodd på steder der IS hadde kontrollen, mener noen at hun en terrorist. Men da sa moren nei. Fordi jeg vil også se dem, jeg vil også være med dem. De en del av meg. Dermed måtte den norske regjeringen velge om de skulle si ja, alle tre kan komme, eller nei, det bare barna som kan komme. De fire regjeringspartiene klarte ikke å bli enige om hva de skulle gjøre. Til slutt bestemte statsministeren at alle tre kunne komme til Norge. Men at moren ville bli arrestert med en gang hun kom hit. Satt opp mot hverandre valgte vi å jobbe for å få gutten hjem. Trygge på at mor ble pågrepet og straffeforfulgt når hun kom til Norge. Og mens politikerne kranglet, kom familien på tre til Norge. Og nå får både gutten og jenta medisiner og hjelp på sykehus, mens moren deres I fengsel og snakker med politiet. Hele denne saken altså hovedgrunn til at Fremskrittspartiet ikke lenger vil være med I regjeringen. Men det betyr ikke at det blir noen andre store endringer med det første. Altså Erna Solberg kommer til å fortsette som statsminister, og hennes parti Høyre kommer til å fortsette å samarbeide med Kristelig Folkeparti og Venstre I regjeringen.